Jo, vi låner ut fantastisk mye bøker. Slik som nå på fredag så lånte vi ut 300 bøker bare på fredag. Ja, vi har med oss ca. 1200 bøker, tenker jeg, til enhver tid. Jeg vil vel si spenning og humor. Det som har vært en innertier i det siste tida, er jo denne her svingens mørke verden og Pingles dagbok, dustedagbok. Dette er veldig populære ting, da. Jeg er sjåfør på bussen, og er den som er mest i rommet her og låner ut bøker og formidler bøker inne her i bokbussen. Men så har vi med Linn og Trygve, og de er mye inne i skolen og har for eksempel, liksom nå i dag har jo Linn hatt diktkurs. Så har vi bokprater, vi har skrivekurs, lesekurs og forestillinger. Nå er vi på Biristrand skole, og nå har nettopp første og andre klasse vært her. En fin liten gjeng. Og da er det som er det de har lyst til å låne, det er jo litt helst litt skumle bøker, da. Så det er jo en utfordring å finne litt sånne tøffe, skumle bøker til disse helt minste, som ja, ikke har kommet så veldig godt i gang med lesinga, da.